I'll go to head. How are they? No, skip. Men du er ikke på laget med et løsning. Det var jo det i sted. Var du kastet over her? Nei, sånn. Ja, Charlie. Og du var det, ja? Ja. Ok. Men, skjønner ikke. Nei, jeg skjønner ikke. Var det deg? Nei. Helt skjønt. Kjem det over deg, Valla. Han er sett inne i hjørnet. Nå har vi ikke en suppress. Jeg skal gå over til andre perks. Jeg blir så suppresset når jeg ikke har den perksen, så det er helt jævlig. Så bommen bare også, vet du, når blir suppresset så jævlig. Du tror at du treffer, men du gjør jo ikke, vet du. Her er Lol Kim, kom over på laget, eller bare sier han til Kong? Jeg går ned til B-egg. Eller... Er du nest, ikke? Ja. Så kommer du opp den veien oppi. Jeg bomba det bare, ja. Så jævla bra. Ja, jeg skal ut. Han GG Gunnit-fyren der. Ja, han altså. Har den ikke. Det er å passe på. Han kommer sikkert ned under. Crazy as fuck. Det er jo store i oppakken, denne. Nei! Ah, jeg skjøt meg, da. Hvorfor er jeg tullet her, nå? Nei! For helvete, da! Ja, vi må ikke gå oppakken, denne, så jævlig. Trud. Nei, vet du, han står utenfor. Men dere var smart, da, plass og sett. Kanskje vi opplevde å filme litt? Skal det her? Ok. Det filmer at du møtte meg også, eller? Nei. Ja, jeg gjør jo det, men jeg tenkte å... Jeg møtte jo Vegard oppe i... Jeg skal prøve neste runde. Åja. Okay.
Oi, faen, kaste granat på rød. Det kjapt. Nei! Det fullt av folk nede, jeg Nå får jeg bare stå nede her, da. Nå tar du ut et flagg når jeg setter opp camp. Oi! Teamkiller meg, vet du. Punish. Nei, seriøst. Men teamkompisen er jo en ex-fyr, når han kan egentlig bare drite og dra. Har vi ikke et dobbelt satt? Jeg liker ikke folk som driver opp teamkiller, altså. Ikke med vilje. Nei. Der en. Klar til meg selv. Køddøm, eller? Faen! Det går ikke an å skjøte gjennom. Ikke han, Tord? Det går ikke an å skjøte gjennom hjernen. Jeg gjør det skikkelig dårlig nå, jeg. Ja, hva? Men, prøv å se om jeg holder litt fokus. Nei, jeg må slutte opp her og springe selv. Nei da, jeg må springe mer, jeg har fotball. Jeg må begynne å aim og skjøte. Nei, jeg får si at det var sånn bak der, oi. Nei, det er drinking. Du har noe sikt. Nei, jeg var nede. Jeg skulle jo bare ø fram med en... Jeg skulle bare fram med en medic bag, jeg. Er det noe sånn der... Er det noe sånn der ikke hardcore skjøting, eller er det folk som tror det, Asubi? Nei, jeg skal være hard. For at sniperen tar deg med et skudd. Hvis du bruker kraftig sniperen, men ikke rest på våpen hvis du skjøter dem med høyre, liksom. Jeg tar dem med et spill med hakla. Det kommer noen der! Fregga. Jeg er pinnet av denne trappen her. Jeg har vært drept ut i trappen her, skjønt. Jeg går ned. Skikkelig ned, ja. Vi maler opp igjen. Svarte FN, da. Jeg har skjøt deg en fyr nok her, da. Ikke spring ned til flekken, min, da. Sniper-fitta, altså, en psykonavisper. Faen med snowstop, jo faen med alt som er rundt seg, altså. Det står, ja. Hva er det som står skuttet? Ja, ser du Stig, så ser du meg også. Ja. Jeg så ikke at det er skuttet her, jeg. Jeg gjorde jobben for deg, jeg tenkte. Skuttet opp i trappet her. Er du død? Nei. Jeg måtte... Ja, ah, ligger en inni A der. Inni hukken der. Eller, inni hålen. Ja, nei, ned er jeg inne. Ja.
Kommer den fram her? King tok dem. Jeg skal begynne å kappe litt flagg, så. Åh, jeg har knivet! Ah. Fuck, altså! Nei, gjorde ikke det, faen, altså. Stig skal ut meg, da. Så ikke jeg for jeg sprakk med knivet, da. Jo, jeg så det, men jeg skulle bare dekke deg opp. Jeg så, så at du ramlet nesten noen, da, og tenkte jeg sånn, ok. Jeg skal gjøre det. Ja, sånn, det går bra. Det stod en på bak på B der. Han er tech superfood, og... Oi, han går i lag. Har ikke disse pressene. Er det nesting? Nei. Nei, så ikke det. Jeg fikk ikke røgg, jeg. Nei! Nei, jeg tok en! Nei, jeg var skutt i. Herregud, ja. Jeg vet det er vanskeligast å lære, det er faktisk de her close quarter-banene. Jeg er med. Reholsters. Der, kanskje den der med bygningene kommer nå.